Når man går i gang med endringer, så trenger man jo at noen står der og hjelper til med rådgivning, og også gjerne med støtte. Og Stein Inge Liasjø, du kan komme opp her nå, for du direktør for strategi og kommunikasjon i Enova, og det jo dette statsforetaket som da ligger under olje- og energidepartementet, og som gjennom både økonomiske tilskudd og rådgivning da skal bidra til en omlegging til miljøvennlig energibruk. Og dere overtok jo da dette arbeidet som Transnova hadde gjort før, så dere har også transport nå. Og da skal du egentlig redegjøre for hvilke virkemidler dere har å spille på og tilby når man nå skal over på nullutslipp i transportsektoren. Vær så god. Takk skal du ha, og god morgen. Takk for invitasjonen. Hvis jeg har noen bilder å vise, så... Det som jeg tenkt å begynne med, dere kjenner jo Enova egentlig ganske godt, vil jeg tro. Og så har det jo likevel skjedd noen endringer i Enova som jeg synes det verdt å nevne. Og det jo knyttet til resultatet av energimeldingen som regjeringen kom med i fjor, og behandlingen i Stortinget av den, som resultert i en ny avtale for Enova, som ble signert 14. desember, rett før jul. Den her nye avtalen har en betydelig styrket fokus på klima og det å bidra inn mot reduksjon av klimagassutslipp som i forhold til 2030-forpliktelsen våres, og på teknologiutvikling som er relevant og som skal bringe oss inn i lavutslippssamfunnet. I tillegg til klima og teknologi, så er forankringen i energi og forsyningssikkerhet fortsatt sterkt til stede for Enovas rolle og mandat. Så Enova har jo vært i business i 15 år, og for 2 år siden, ganske nøyaktig, så overtok vi jo Transnova og har jobbet med transport i de her 2 årene. Og det er klart det at i denne overgangen til lavutslippssamfunnet, så er jo transport helt essensielt. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom litt av virkemiddelpakken som Enova rår over. Og da tenkte jeg å begynne på, hva er det vi tenker sånn strategisk sett? Hva er det vi ønsker å oppnå i forhold til transportstrategien? Og det å oppnå markedsendring, det å hjelpe til at markedet kan fungere av seg selv uten statsstøtte på lang sikt. Det er klart at det er viktig for innretningen på Enova og på statsstøtten. Og så er det klart at vi jobber med å være rasjonelle, så å sette innsatsen der effekten er størst er et prinsipp som ligger i bunn. Og så tror vi at det er fronten, det er spydspissene, som er de som flytter markedet. Sånn at det å bygge opp under og støtte fronten i markedet, tror vi er rett i forhold til målsetningen vår. Så det er klart, vi har et ansvar for å støtte opp og sørge for infrastruktur. Om det er hvor ladestasjonene på elbil skal være, eller hydrogeninfrastruktur, eller landstrøm, eller fergekai-lading, så er det noe rundt infrastruktur som vi har en rolle i. Og så er det klart det at i forhold til hva er potensialet også, så er det noe rundt næringer på skipsfart, som er veldig spennende. Der har vi potensial både til å redusere utslipp og til å bidra til verdiskapning i Norge og bygge på den sterke posisjonen. Hurtigruta er jo et godt eksempel på det. De går jo i gang med 2 ekspedisjonsskip som skal være hybridisert, og de kan gå på batteri. Hele elektrisk batteridrift i opp til 30 minutter på den første. Og så har de ambisjon om å kunne gå lengre på ren batteridrift på den neste, og de som eventuelt kommer etter det.
Og det her da er jo en internasjonal næring. De her går i internasjonal farvann, gjerne sårbare strøk, og bygger på de norske tradisjonene, og det skjer betydelig verdiskapning i Norge knyttet til det. Så for å gå litt mer inn i de områdene der vi har tiltak, så kan et eksempel i forhold til energi- og klimatiltak i landtransport og skip, knyttet til energieffektivisering, kan være, dette eksempelet da er fra Spar Shipping, rederi i Bergen, som med den propellen der, som er av bedre teknologi, ny teknologi kontra konvensjonelle propeller, så sparer de altså 12% drivstoffforbruk. 12% tung olje drivstoffforbruk. Og det er klart det at det å velge litt bedre løsninger, litt bedre teknologi, blir viktig i et effektiviseringsperspektiv og i et klimaperspektiv. Jeg var så vidt inne på infrastruktur siden. Der er det jo sånn at vi har jo hatt fire utlysningspakker knyttet til de nasjonale transportkorridorene da, på utbygging av hurtiglading. Siste pakken var da Lofoten og Finnmark. Dessverre var det sånn at vi gjorde det jo som en konkurranseform da, så det var sånn at da er jo statsstøtteregelverket sånn at vi kan støtte opp til 100% av investeringskostnaden for så vidt. Men der var det da sånn at ingen av tilbyderne så det kommersielt mulig å bygge ut ladestasjoner i Finnmark, så der må vi finne en annen løsning for utbygging av infrastrukturen der. Landstrøm har vi hatt to runder i 16, og der kommer vi ut med en ny konkurranse nå i løpet av vinteren da, på videre utbygging av landstrøm på norske kaier. Og så er det jo, ja, begynner jo å se bevegelse da i kommunale transporttjenester, og for så vidt fylkeskommunale transporttjenester, med ferge, med elektrifisering av busser, nye ladeløsninger for busser som skal gjøre det mulig å be om lavutslippsløsninger i anbudene. Så har vi et program knyttet til biogass og biodrivstoff. Dette er jo et bilde fra den magiske fabrikken i Vestfold, da, Greve Biogass, som jo benytter avfallstrømmer til å produsere biogass, som da brukes og selges i bruket som gass til transportformål buss i Vestfold. Vi har jo også muligheten til å være med på teknologiutvikling og produksjon av andre generasjons flytende biodrivstoff. Så der tror vi jo og håper vi jo at det kommer til å skje ting fremover for at vi ikke skal være så avhengig av import av biodrivstoff som vi er i dag. Så har vi jo et litt mer sånn bredt teknologiprogram som egentlig dekker alle de områdene jeg har nevnt, så knyttet til energieffektivisering og elektrifisering og innovativ energiforsyning. Innenfor teknologiprogrammene våre så tok vi et bilde av ASKO her da. For ASKO har jo et litt sånn spennende prosjekt på gang oppe i Trondheim, hvor de har fire hydrogen lastebiler og et produksjonsanlegg på sitt eget lager da. For å teste ut hydrogenbil og hvordan det funker i godstransporten sin. Så det er et spennende prosjekt. Jeg tror erfaringen som kommer derfra og
Og forhåpentligvis da det ekstra trøkket det blir på teknologisiden da. At det er tilbydere som faktisk er ute og ønsker løsningen. Det blir spennende å se. Så bare ønske å avslutte knyttet til litt sånn tall og fakta. Da vi overtok Transnova transportmandatet i 2015, så gjennomførte vi 32 prosjekter og 281 millioner kroner i statsstøtte da, i 15. I fjor, foreløpig tall riktig nok, så har vi trappet opp aktiviteten betydelig. Vi har 129 prosjekter, 843 millioner har vi bidratt med inn i de her prosjektene, og denne utviklingen kommer jo ikke til å bli mindre fremover med det nye mandatet. Så takk for meg. Tusen takk. Skal du ha bare ett spørsmål før du får lov til å sette det? Og det gjelder rett og slett at i store byer i Norge så bor jo de fleste i borettslag. Og skal man holde seg med bil da, så er det jo påkrevet at man har lademulighet i borettslag. Ja. Hvordan kan dere hjelpe til der? For det kan ofte være en stor investering når man er på en måte et gammelt bygg kanskje, og også når man skal til med en ny bygg. Ja, der har vi jo som en del av avtalen også med Olje- og energidepartementet et vilkår om rettighetsbasert tilbud da, for offentlig tilgjengelig ladeinfrastruktur. Så lenge den er offentlig tilgjengelig, så er det noe som er innenfor vår portefølje.